Sogndal-trener Eirik Bakke, da har Even Hovland signert for klubben. Er dette en glad dag? Ja, det får vi si. Det er en glad dag for både Sogndal og hele Sognefjorden, tror jeg, at vi har fått en bauta tilbake fra våre tidligere Sognespillere, både her og både ute i Molde, både i spilt mange landskamper og spilt i Tyskland, så det er klart at vi er utrolig stolte og glade for å få Even tilbake til klubben, og ikke minst inn i den gjengen som sitter i garderoben der, så her til vi kan prøve å klatre litt på tabellen nå. Det er så vi er glade for det. Er dette en indestopp for Hovland, eller er det mulighet for at han kan havne i en større klubb i fremtiden? Ja, det er noe litt for meg selv. Jeg tror akkurat nå så tror jeg det er bra for å være her og spille fotball. Og så hva som skjer om en halvtårstid eller et årstid, det vil tiden vise. Men jeg tror han har ambisjonen å fortsette om. Jeg vet han har ambisjonen om å fortsette å komme seg ut. Og det er sånne typer jeg vil ha til å virkelig gjøre jobben her. Og så kommer større ting på banen, og så er det mulighet for Even til å komme seg videre. Det håper jeg. Søndag da venter Haugesund her hjemme. Er han med i startet eller var den? Jeg håper han får han med i troppen. Han har fått en trening noen veker her, og så er han aktuell sånn som alle de andre. Men vi har hentet hjemme Even for at han skal være en del av vårt lag og alt dette. Så får vi håpe at han er fit nok til og klar nok til å bidra på søndag allerede. Det håper jeg. Nå har vel ikke han spilt kamp siden andre Bundesliga sluttet i mai. Og hvordan har formen vært til Hovland? Jeg vet at han har trent med oss nå siste måned, en og en halv måned, så det er litt med kamptrening han trenger. Så da får vi heller gi han det. Så vi gleder oss bare for han inn med oss nå, og så skal vi bygge han inn til å bli den forsvarssjefen som vi vet han kan bli. Så det så får vi se hva det står å bli, men det er klart å holde han skadefri, holde han fitte og alt sånt, så det blir viktig. Men det er vel bra dekning bak i forsvaret nå med Veler og Hovland? Ja, vi har bra gjeng bak den, og så er jeg godt rustet for høsten, så får vi se om noen andre kan spille noen andre posisjoner også. Men en del av de bak også kan bli andre roller, så har vi hatt en utrolig skadesituasjon i hele år, som gjort at vi har hatt lite stoppere. Men vi er glad for å få Even inn, og så kommer han til å bli viktig bidragsyter i gjengen.